finnes det en Gud? For hvis du først skal fundere over om det finnes en sann religion, er det første spørsmålet man må stille seg selv, finnes det en skaper av dette universet? For å forstå dette spørsmålet, eller for å komme til et riktig eller konstruktivt svar på dette spørsmålet, må man sette et visst rammeverk. Og rammeverket er veldig enkelt. Dette er et rammeverk som du forholder deg til i dagliglivet ditt, og i, så å si alle situasjoner du er i. Og det er sunn fornuft. Hvis vi forholder oss til sunn fornuft, når vi skal vurdere spørsmålet om det finnes en Gud, så vil vi sannsynligvis komme til et fornuftig svar. La meg gi dere noen eksempler på sunn fornuft. For eksempel, en del av noe er alltid mindre enn hele den tingen. For eksempel, en blomst er alltid mindre enn alle blomstene. Enkelt og greit. Sunn fornuft. Et annet eksempel er, du kan ikke ha en firkantet sirkel. Du kan ha en sirkel i en firkant, eller en firkant i en sirkel. Men du kan ikke ha en kvadratisk sirkel. Sunn fornuft. Et tredje eksempel er, noe oppstår aldri fra intet. Et annet eksempel er, orden oppstår ikke fra kaos. Og la oss ta et praktisk eksempel fra dagliglivet. La oss si, du ser et kjøleskap foran deg, og en søppeldunk. Og du er sulten, og du vil spise. Begge deler er uåpnet. I teorien så vil noen kunne si til deg at det kan hende at du vil finne bedre mat i søppeldunken. Men sunn fornuft vil diktere at du sjekker kjøleskapet først. Hvis dere er enige, så får la meg høre det. Enig? Alhamdulillah. Bra vi ikke har noen søppelspisere her. Så det er noen eksempler på sunn fornuft.